I mai 1940 opplevde Arnulf Hansen stor krigsdramatikk på Andøya. Et tysk Heinkel-fly styrtet i myra bak huset hans, og jaktlaget tok opp jakten på de tyske pilotene. Like etter dette ble de beskutt av et engelsk fly som trodde de var tyske soldater. Det er jo det man glemmer jo aldri, så det er jo... Man husker det jo meget godt. Meget godt. Det er noen år siden det. Ja, det er mange ganger. Og siden det følger ikke jeg med. Bare registrere det. Og så går det inn på data i koppen min. I hodet. Ja. Men du husker som man skulle vært i går? Ja, da, du gjør det. Gjør det. Husker som det var i går. Så nå er det bare å ta livet med ro her etter. Jeg vet jo det at du sto her ute og så et fly styrta i myra. Ja. I mai 1940. Ja. Kan du fortelle litt om hva som skjedde da? Det kom fra Harstad, der hvor de bomba oljetankene. Og så kom det som er i såret. De hadde skottet på det der. Og så kom det fra Harstad, altså her. Og da satt jeg ute her, ut med føyfjøsen. Og da ser jo røyken i tallet. Det var en veldig røyk etter det. Og da kom det, og jeg tror at han kom rett på, for det visste han var rett på husene her. Men det skjeva litt unna, og så for ut igjen havet, så det var utom noe som vi kaller for skarvklakken. Et stort skjær som ligger til her. Der, og det gjorde en liten sving der, og da var det så nært havflata at jeg trodde at det hadde datt ned da, for det var mye røyk etter det. Og, men så gasset det på igjen, og så kom det opp på midt på gården her. Hele gården, midt på gården her, så for det gjennom. Og så stoppet motorene. Hørte ikke noe av motorene. Da regnet vi med at det datt ned her på etter vattnet her oppe i skogen. Nei, så gasset de på motorene igjen, og så lettet de litt, og så landet det en 1000 meter opp på myra. Ifra vannkanten ned. Der, da datt det ned. Og gikk det i myra. Og da var vi flere mann som gikk opp herifra. Det var jo det. Noen med børse med gevær og noen uten. Og opp igjennom myra der. Rodde over vattnet og så opp igjennom. Og da begynte de soldaterne. Det var 4 stykker i flyet. Kaptein og 2-3 andre. Og da sette de fyr på flyet. De skjøt fly på skjøl. De skjøt fly på, og så begynte de å brenne. Ja, så brann det. Og da begynte de å bære ut av flyet, sånn en del av sånt. Så de hadde jo mye, ja. Så de bare ut av. Og da var vi kommet så langt opp at da lå vi og så på en hole, ikke langt unna, og så på dem. Hvor langt unna tror du det var? Ja, det kunne være det. Det var nok herfra. Ikke fullt 1000 meter, tror jeg ikke. Ja, kan du si 1000 meter? Ifra. Da lå vi og så på med kikkert. Og da begynte de å lese på seg. De hadde fryktelig mye som de dro med seg nedover. Da skulle de til skog. Nede med elva her oppføre. Og de skjønte jo videre at de skulle dit, for da kunne de fikk de beskyttet. Der. Men så var de sånne karrene, kapteinene forfølge og viftet dem etter seg med alt det der de bar på. Og da så fikk vi se det at det var det 6 trøndere som lå og reparerte på Dverberg, som var kommet fra Narvikfronten. Og da kom de nedover i fjellene nede, i full fart der. Og de kom så nært, forstår du, at da så vi det at her kom de til å ta dem. Jo. Men under det der, så han kaptein han bare veftet på de 3 andre karrene, at de måtte bare skynde seg, de skulle i skogen. Og da så han det, han her karen, det var en liten offiser, trønder. At så vi i kikkerten at han stoppet og lettet pistolen opp. Det skjønte vi at han lettet opp pistolen. Og så smalte det, og da så vi, da datt han flyvaren, han kapteinen, for da datt han i myra.
Og etterpå det der så måtte du kameratene til han flyvaren, de måtte holde han en på hver side og få han opp til fjellet til bilen. For foten var skotten av. Ikke helt, men han var så mye såret. Trønderen, han kom hit. Det snakket faren min med. Han kom bilans. Da han kom opp til fjellet, så kom han bilans hit og snakket med sammen. Så jeg kan si det, faren min, han spurte etter om det var til, ja, de var godt bevart, de tyskere. Og det var bare at det ene måtte de bære, halvt bære, for at han måtte spanere et skott. Så treffet han, så det var jo, ja, så han var så mye såret. Men hva skjedde med de tyske pilotene etterpå? Ja, det kan jo fortelle. De ble tatt med bil til fra fjellet der oppe, med ilaren mitt i Trøndera. Og så var det sånn, de kalte i den tiden, jeg tror at engelskmannen hadde jo, de hadde jo både hangarskib i den andre kjorden, altså andre store skib. De der da, det var vel så kommet fra hangarskibet, tror jeg det var. Så de kalte for, jeg var ikke om dverber, men det fortalte, at de kalte for barkassa, hva det var. Ja, så de kom på land til dverberget, det var noen der. Så tok de tyskerne ombord, altså, og de tok med seg ombord. Og det gikk jo, et røpter går veldig fort, så hørte de at de tok dem til Harstad, og selvfølgelig med fly, så en god tid etterpå, så fikk vi høre det at de hadde tatt dem til Kanada. Og til og med nå, etter krigen, har jeg fått vite at de tar tyske offisere som har vært pratet og intervjuet meg. At de kom hjem i Velberga til Tyskland da krigen var slutt. Så det de overlevde. Ja. Men på det tidspunktet der, som var mai 1940, det var første, ja. Nettverk. Så var vel ikke Andenes tatt av tyskerne ennå? Nei. Så dere var fast bestemt? Nei, det var jo nysverre for så vidt. Men dere så på de som fiender, og dere skulle ta dem? Ja. Det var jo snakk om det, at du måtte ta arv på sånne karer. Så både landet i fly og komme med båter. Mm. Så måtte du forsøke å ta vare på dem. Ja. Ja, at de ikke fikk gjøre det galt. Mm. Ja, så vi får jo opp med gevær. Jeg fikk jo låne gevær hos han pappa, for han slepte meg ikke med gevær. Så man Kalli fikk låne gevær. Hvordan gevær hadde han da? Hva? Var det Krag Jørgensen? Kraved, ja. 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 Ja, det var en tid. Så da var du ute og kriga? Hva? Da var du ute og kriga. Ja. Det engelske flyet kom, med dobbeldekker, og begynte å skyte på. Og da var det veldig, vi har sett at det var akkurat som det var i krig. Og vi lå på marska, det hele alle sette flat på marska, de begynte å skyte. Og vet du at, altså, jo, myra og dere, ikke hadde skjøpt, så de tjent med mitraljøsa. Og det er et under at de, men da, da er jo en kamerat bortføre her, så han er jo død nu. Og han lå alt med siden på en bæk. Og jeg var ikke, han brukte, han gjemte høyre, kan vi si, at han la høyre i myra. Men jeg var nødt til å se når flyet kom og så begynte å skyte. Og det visste jeg jo at han, det begynte på en ene, og så skjøt det gjennom, for det var en 100 mann, kjøttelag, og der oppe da. Og så såg jeg pipringen av mossen
sprang opp i Tamyra. Den måste dotta. Och där så sa han med han då, han med kameraten att nu kan vi bara locka ögonen igen för nu kommer spruten rätt på oss. Och så vet jag han fel och banje sa han, Olof, och han sa något där så han banje sa. Och han låg ju med huvudet, han såg inte upp han. Och i alarmen där så vet vi inte varför han flyr, då hade fullen över huvudet. Och skjut hela tiden till det kom västra för oss, ja, bortföre. Då upphävade elden in. Och så gick det i rundningar flera gånger. Sånt. Så det var en 20 minuter skjut. Det regnade vi med allesammen. Det har gått i 20 minuter. Var det ett engelskt fly? Det var engelskt. Svårt fisk. Att, så säger jag det att... Att nu kan vi pröva och rösta oss och så länge. Det var ju en möjlighet. Och så länge jag går det som mycket ifrån skuttlänja. Det skutt ju mest på en det svängde och sånt. Och så säger han, nej, han heter Ola. Nej, säger han, att det är träffat. Du är träffat, säger han. Ja, jag är träffat. Hvordan mener du det? Så svarte jo meg på det. Ja, det er så varmt, sa han. Sa han det er så fryktelig varmt hele tiden. Og så lette han på en tog. Så tenkte jeg det, og så lette jeg som en sykvesen. Da var det, han hadde en kvit silkeskjorta på seg. Det var varmt nedover. Og der, hun var rød nedover hele greia. Å herre min, sa han, du. Nei, det her må jeg se på. Och bara, så kom ju flyet på nytt, men då var jag så upptatt med det där att, och att då tänkte jag mig själv, nu ska jag se om att ta en skjorta i tag. Så jag hette, Olof, är det bara en skjorta i tag där? Och så ska jag laga den fyrkantig kläpp på en pång med i tag skjorta. Och så ja, men du har ju inte något bättre, men jag brukar ju bägge armar. Ja. Och så han har en sån som jag gjorde. Och den jag lagade i ta skjortan, han träckte över hela såret. Så visste skulle hur hade gått in och så han gått ut igen. De tog fel att de trodde det var troppefly som hade landat. De trodde det var tyskare? Ja. Och så var det skyttelaget? Ja, så var det skyttelaget.